Ui. Sier det her på videoen, da. Jeg klarte det. Sånn er det. Det vil ikke fokusere. Den vil ikke... Det eneste er at jeg skal ha pute, da. Nei, det er en som er litt kavet her. Skal jeg ta den? Nei, jeg rekker jo ikke. Du var ambitiøs. Nå er jeg på briller, ja. Det er ikke noe for å ha solbriller. Dette hangfra også, hvis jeg blir kjørt. Ja, midt på natta. Hvis jeg kaster disse klær sine, kan du legge dem i sekken min da? I det lille hullet der? I sekken min. Ja. Sånn, da er vi plutselig klar. Jeg har bare gitt veldig slakk i festingen. Vi er ferdig festa nærmere treet, på en måte. Ja, men da spente jeg nesten at det er så høyt hodet. Ja, jeg har det bra, ja. Ja, det er ganske godt. Ja, så mye. Ja, men det er så jævlig høyt opp. Duh.